Halleluja. Jeg sindi trøyttur í kvöld, í sunnukvöld, og jeg sýti ta mesta av vikskiftnum og gjørs rattingar. Men jeg tjekk mér en tur nú rundt om Toftavatn, og så fyrir onkru tankar a køyra, og jeg kjendu að mér skal gera bara et innslega, lesa noksneg skriftor, og það som það það som tås jo om, það at det vísi der til at Guds ord, Bibelen, uiblåst og given av Gode. Hon Guds ord, hon ikke manna ord. Og vi skulle slett ikke færa til lærdar knokkar som snakka om falkalufsfrøyi og søv og allt det här, så är det fröingarna det vårt. Vi skulle inte färra till torra. Och torra vill jag göra Guds år till anses. Torra tås om att Bibeln är ett produkt av sin tog och hon skriver av mannen. Lägg mig till, torra säger hatta. Skriva av mannen, ja hon skriver, men skriva av hon. Men Bibeln säger själv, därför att jag läsa, fyra Peters brev, at det var høylaugir menn som var drivnir høylaugir menn tala av drivnir av høylaugir andan og det stendur æsni at Guds år all skrift given vi uiblostri av Gode vi uiblostri av Gode hun uiblost av Gode av Guds anda Guds år livandi og måttmyggi og kvassar en eka tvoja jasvör gætandi jögnum og skiljande sundur sal og anda lýr og merg og dømande hugsanir og ræ hjartans. Til altså Guds år og til givi av honum til hansara år til evigurs handlaugin. Til som tås om at Guds år produkta som tói til skriva av mann og død og død og og som ikke, til hef ikke god til hef ikke bøyblinar god og i bøylatnum. Det går han ut. Egentlig tåsa deg som det avduga til at jeg egentlig trygg ikke av Bibelen god, så som han hever oppenbæra seg i sunne nore. Ikke ordentlig av noe, faktisk slett ikke. Tror man ikke tog at Bibelen Guds år og at hun sånn, så hever kristentryggen ikke grunnlig stand av. Og til her, og jeg kom jo sige til at Bibelen ikke den aleksandriske teksten. Bibelen textus receptus. Tedur Besa 1598. Gamla testamentet, Ben Chaim, masuretiske teksten fra 1598. Bamberg, prentet av 1598. Men han var ikke tiltå. Men til en tradisjon som ble prentet ta. Til Guds ord. Til det som King James stender av. Og før skal King James stender bare 100% av ennsku King James. La dere få lese her. Fyrre Tessalonike brev 2:13. Fyrre hesa grund øsne takka vi god til utan og i halt. Jeg tog at ta i tid tauko i møte åre Guds som tid holdu av akkon. Tauku tid ikkje i møte tog som manna åre, men som ta ui sannløyga år Guds, som virkna var samlegane virkar òsni ui tikkun som tryggva. Ja, tei som bagatellisera Guds år, og snakka som så, ja, man tryggva til staur og til høyla, men tei vreka detaljinar, og standa þau í móti og vilja gera það egentlig til ondju. Þeir hafa ekki lút út úr. Þeir afduga til að þeir eru ekki af Guds ríki. Þeir eru ekki úr Guds ríki. Ekki sem vend þau og kom og trygg Guds orði. Þeir hald gott grundarlega. Sástu við hafa en evigan gott,
han vi som heilig anda hefur tala, djøgn heilig er menn, hver tar edro, Moses, profetaner, profetaner i gamla testamentet, Jesus, lærersvånaner, tar 12 apostlaner, Paulus, Øysene. Og til så ni skriver til okkara, både fram til okkara deir, og til King James Biblia, fullkomliga, rønt og rønt. Nu færer vi til 4 Petur, 8:23. Verandi endurføddir, ikkje av forgangeljum sæi, men av forgangeljum. Vi Guds orde, som lifir og verur om evir. God evir, Guds orde Guds orde, skilte vi her i 4:2:13. Det er ikkje mann og orde om God, nei, det Guds orde om seg sjálvan, om okkun, om okkara støvu, om sannløgan om okkun, sannløgan om Guds skaparverk, sannløgan om öll ting, allar lúter. Biblian sann, permu i permu. Allt som Gud sier allutande. Nýr til minstu detaljum. Ja. Guds orð, ja, som lifir og verur um evir. Tu at allt kjøtt som græs. Manna orð, det som græs. Og all dördin tja manni som blóman tja græsi. Græsi fölnar og tess blóma fellur bústur. Men herrans år værer om æver. Og hette det året som vi gleder på skapen om, prætika tikkun. Ja. Ikke? Så færer vi til 17 Petur. 8 fra 16 og ut. Tu ja vit hav ikki fylt snildisligan í uppuxavn fablum, ein fabul ein skrøksøva. Vit hav ikki fylt snildisligan í uppuxavn fablum. Tøy vit gerðu kom tykkun kraft og komu vars Herre Jesu Krists, men væru egna vitnir til hans er hattekn. Og nu fyrir han at utgrønne hva det må vi, hver til vår egne vittner til hans er hattekn. Ty at han fekk fra gode feir noen høyre og dult, ta i ta kom og en sluk rødt til hans er fra henne avbære dult, hesen mun hatt elska i sonur, og i kvarjon veltoknavur. Hatt fra Matteus Seidjan, ta i Jesus tøk visser nian og fjallet, Petur, Markus og Johannes, og han ombrøttist, han var ombrøttur framme fyrir tøymon, og i durd, tar sau og durd hansara, tar sau hansara evia durdalikam, tar sau han, så som vi kom a sutja han, og i tusenarriksnum, han ombrøttist fra naturliga likam, ja, hansara likam, og i ta upp, og hans er opprøsnar likam, hans er durdagjörda likam. Og tar hørt hun rødt her, hesen mun hotalska i sonur, og i kvarjun veltoknavur, høyri han. Og hetta kunne tar lojt da, tar hørt jo etter her. Så lesa uvojari, og hesa rødt, som kom fra himne, hørt du vit. Ta i vid vauru vi honun og hennun høylega fjalli, Matthias Seidjan, du kan lesa det hvis du vilt. Så sier han vujare, vit hefa oisni oit meira fast, profeti or, meira fast, kvæt, meira fast enn kvæt, enn það som tar hordu. Tar hordu hana hordbæra rödd fra himlun og trudjumanns, var vittnir til þeir, ikkje bara oin, men trudjur.
Petter var här och Petter skriver då i sin brev här att det som han hörde som Matteus skriver i Matteus evangelium. Men så säger han vet här var ett mer fast profetior. Fastare än det som du har hört då. Mer alltså inte till att det som du har hört då inte var anlytande och satt och rätt. Det var det ju. Men vet här var han så här skriva i år. Från profeten. Det som var etablerat. Jesaja, Jeremia, Ezekiel, Daniel, David, Moses ösnu. Sagt du allt som Jesus tar i ting jingo i uppfyllelse, tar var uppfyllt här som skrivas den till Jesaja profeten till döms. Och tar Jesus var upprisen, tar Jackan vid Emmaus mannen, två mun mannen av vet Emmaus. Och han upplät för dem ur skriften att allt det här som var hänt, att det hänt. Allt det som var skrivet om han. Sagt du grundarlegi här och ta grundarlegi som lagt god fyrir sig utom det. Han vil give fullt av profetiskum fyrirmyndum og bøyleis profetíum om ting som skuldu henda og det hendu. Og til profetíum som eiga eftir at henda og þeir koma öll somul at henda. Hvørst nikk og prikk. Til god kan ikkje likva. Titus kapitel 8 vers 2. God kan ikkje likva stendur her. Hér stendur altså við hefa ösni eitt meira fast profetíur eftir hverjum til gera vel eftir gefa gætur. Som eftir önnu ljósi som skoinir og í önnu myrskum plossi inntil til latti fyrir deginun og destjötnan rúsi og hjörstum tykkara. Vitandi hetta fyrst at öntju profetí av skriftinni av nekrar privatare tøying. Det skal ikke tøyast bara ansamalt, og ikke bara av tøyning egnu privat og tøying. Nei, hætti oppenbæra fyrir öllum gudsfaltje, og það verið rætt tøyt, tæt að verið sæ ut frá guds orði som hold. Tæt að rætt tøyt. Det at det ikke av nekrar privatare tøying. Privat, það vil sige ansamalt. Ella bara tu, nei, það skal vera Jesu líkam som hold. Tui að profetíi kom ikkje í gamlari tui við vilja manns, men hoilair menn Guds talavu, som tar voru drivnir av hoilai andanum. Hoilair menn Guds profetar, salvair, höttu Guds hoilai anda uysar og ífsar, og han talai til tóra. Jesaja, Jeremia, Sefania, Zakaria, Daniel, David, tar tås om til at Herrens år kom til tåra. Og til seg, og Herren seg, tann og tann dagen kom Herrens år til mun, og så kommer det lengst ikke. Tar høyre Herrens år. Halleluja. Og Herren kjøtt her, han kjøtt takk og feil av. Og Herren kan ikke likva. Til evigt. Og til kom fra høyla av mannen som profeterer av ja. Nu færer vi til 17. team. Nå i 4. team, 4. Timotius, 3.16. Nå i 17. team, skjelta med. 17. Timotius, 3.16. Ödl skrift given vi oiblåstre av gode, og gagnlig til Guds lærum, til rattasetting, til rattløying, til undervisning og rattvise. Ödl skrift. Det ikke apokryfinar. Nei, det bøkernar og i bøyblene som hava et år fra herren, Herren talar. Og så det lukka som søvan rundt om til innløyande alt det. Men til dømes Jónasar bók, tú lesur hann, tú hendir það og tú hann fyrir óman hér og blablabla. Tú ekki allt og Herren segir og svo allt það sem Herren segir. Men bókin, orð, skriftin, allt som stendur hér gefið okkur af góðu. Tú heilagt.
til givi av gode. Og så det samla, og gode har haft omsjøen i vrisen her. Han er stort og. Han har brukt menn. Han har brukt til, han brukte til døms Amos til at, at gjøre røyne kopier. Amos var en skriftlærder, en skrivare, en skriftlærder, som er skrivare. Ja. Og så er det kommet fram til akkurat det her. Og til en russar som er Ivan Panov, som i første 1900-tallet brukte mindre 15 år av sin løyve. Han arbeidde altså ekstremt, han var altså iverklaukur og matematikare. Og han fører ut den hebraiske teksten, og han begynner forfra, og fører ut jøknum, lukka som tøk pett, vers 8 til dømes, fyrst mausbok 8-8. Alt som her kan døyles og tjei, samla i åre, samla i tali av åren kan døyles og tjei, samla i tali av bøkstøven kan døyles og tjei. Og så, og altså alt kunne døyles og tjei. Og så tøk han også brot, her fra her til, hatt røy brot, her hendt ratta, og så talte han årene, og tøk han døyles og tjei. Tali av tjaljauen kan døyles og tjei. Tali av tali av sjálvjauen kan du døyles og tjei. Tali av sagnoren. Og så vore, alle disse åraflokkane, alt kunne døyles og tjei. Alt høyla. Og hvordan ofta gamla testament, gammal testament til profeta vera nevndir i nýja testamentet kan døyles og tjei. Vårst av tøy. Hvordan ofta Jesu år kjem fyrir i Bibelen kan døyles og tjei. Allt. Og hatt hefur du bæra og i Textus Receptus og Ben Chaim Masoretiska gamla testamenten hatt hefur du ikkje og i Alexandriskun Svasse som Victor og Dala var givet ekon, takk han fortellet ekon. God var ikkje brukt Oregon, Clement og Philo nir i Djevelsens Alexandrio høvudsete gnostikarna at omsida sitt år takk han ikkje bæra fortellet ekon. Han har brukt høylega menn uppjöknum tugina. Og fyrir Textus Receptus og ta røynu bøybluna hefa mennesker uppjöknum alla tugina verið til røyjar að gefa sitt lúf, valdensarnir, hugunottanir, tugjarnir af bøybluna, tugjarnir undir reformasjónunni, tar brukte allir Textus Receptus tan antiokiska bysantiska texten. Han har ju sina rötter i Antiochia i Syria. Han var boren upp i Byzantium i Grekland och boren i Europa ta i Byzantium fäll 1403. Akkurat till reformationerna. Reformationen kom som frukt av tog att Torfinko ta røyna teksten, tuttan, samlajan og prentajan av griskun, men tuttan yfir til tukst, engst og frangst og öll málni og Europa fingu Guds år frá reformasjónu framættir, æstinu Póland, Úsland, Rússland, Svörutju, Danmark. Ég haf húgt í nekvar af þessum gamlu bíblunum, þær allar samlar Textus Receptus. Og så skiftet tog skinnere i Asjans øynefors, globalt, iver øynene. Og han var et avtøy. Folk er så blinde til oss. Jeg vil hørst, det var rema skrutsk iver i norra. Og i noen år, og så delet det til folk ikke orsker ikke. Og han har det som skal til, for det bare takker seg sammen, og bare, og skvett, vi boykottet seg på biblene, og vi prenter bare takk om det. Vi stånar bara okkara egna. Vi fylgjir ikkje kyrkjene. Vi fylgjir ikkje sin her globalistiska svassunum. Vi djev okkur ikkje under det. Tita oynasta ratta. Tita oynasta ratta. Det er det som jeg har gjort. Jeg djev ikkje en fløyflikvand lost fyrir kyrkjubøyblene. Jeg djev ikkje en fløyflikvand lost fyrir Viktorsa bøyblene. Ter er
dundrande fortjester. Hik etter min innsløven om Guds år, og jeg prekker det, så da fløyter jeg til henne. Fær oss inn av kjv.com, kjv.com. Hik tvørste jøkken her, kom ikke egen vel. Skåla der egne, og hikk, og hikk, og hikk, og hikk. Bruk den tvørste jøkken tøymer, åpna bøyplene til deg. Du sørste at her er ikke pentels jo som bøyplene. Du tar er boar, aleksandriskar. Du bruker ikke King James, en sko. Det er. Som jag snar har vi en ny iPad nu sommar. Ja. Halleluja. Nu sitter faktiskt två män och rattlesa. Två män sitter rattlesa, vet jag, finns ju två män och trätt till att få ana purasta pofruja Arne Fritz Brentiger. Halleluja. Vi färar till Psalm 119. Og i vårs Herre og Frelsere, Jesu Kristi, døra bære navnet. Vers 24. Om æver og Herre, tøyt år grunnfest og i himne. Om æver og Herre, tøyt år grunnfest og i himne. Ja, til himmelen, så sier du så. Ja, her det grunnfest om æver, men til søren dans med djeve. Det gagner ikke godt i at havne bøybelet på himmelen. Men til grunnfest her, hans år her. Og hans år, god kattler sitt år, bøybelene, skriftene, fire Guds år. Guds år. Og Paulus skriver til Thessalonikumen at tar gjør det rett, tar tøk ikke møte du som mannår, men som det og i sannløyga, år Guds. Til år Guds. God har vi givet det. Og som vi løser her til Petre, til uiblåst. Nå, ikke sånn at Tomotius 3,16, at skrift uiblåst, given vi uiblåstere. At skrift given vi uiblåstere av godet. Guds lov ut i. Tøy kan det standa at vi ikke gittin av deiligen sæge. Men av forgangeligen sæge. Men av forgangeligen. Vi Guds livande og værande år vi gittin til livande. Høyre du da og trusk du og setter du allit av det som Guds år sier der om Jesus, om hans frelse. Om te, tunna støvu, sannlegan om te, sannlegan om Gud, sannlegan om alt, du trusk du, og teker det inn, trusk du, setter du alit av det, så det lov til frelset din. Halleluja. Ja. Takk og lov. Vers 100 trusk, vers 100 trusk, og salm 119. Tøyt år satt fra byrjanene. Tøyt år satt fra byrjanene, og hver og øyn av tøynen rattvise dømon værer om æver. Det som god avgjer, det som god så, det så om æver. Om æver fram. Tøyt år satt fra byrjan, hver byrjan Guds år. Først med oss bak 8-8, her byrjan da. In the beginning, God created the heaven and the earth. Byrjan skapa i god himinen i jörina. Her byrjan da. Til satt fra byrjan, alla min fram, Adam og Eva, Kain og Abel, Noah, Babeltorne, og allt framöver, Samson, domarner, profetaner. Ja, allt till allt satt. Fra byrjan og framöver det satt. Jesus säger i Matteus 19, här var det inte lise.
at han som vi byrjan skapa det kall og kvinnu. Hava det ikkje lise at han som vi byrjan og han skapa det og satta det i og satte det av vår og i byrjan. Fyrsta vikan var en vika. Det var byrjan. Fyrir cirka 6000 år sedan kan det bara til å fortelja. God kan ikkje likva. Tu lujer. Vitenskapen lujer. Hollywood lujer. Vitenskaperen, som av nokt god, blåstur. Tar jeg slags ikke veri på mannen. Tar han ikke vinter på mannen, og sjalt og det kan ikke være vinter her, det vakuum oppe, sier jeg. Og her som vakuum, her feres det ikke ljøv. Hikker du etter sånn, her klippen, tar sier seg her og tikk opp på mannen, så stender øyne smøyer her på, og ljøv feres. Dum, dum, dum. Han tar mannen ferien til Adamen, og alt dette rymdart fattelig, til Made in Hollywood, til Kolsvörst ligg. Vitenskapen hever et eianval til at skritja godstrunna fra fölkje. Ja. Og så kåpa der alt av høtte. Tøy vi rekka vid høyla lorsten. Og standa afram fast vi Guds livande, værande år, som satt fra byrjan. Halleluja. Og gjør en framvis fløt til eron. Du hefur anga autentiska mynd tykna fra rundinu, her som du sarsk alla jörna. Anga, det allar samlar gjördar vi teltu. Allar samlar. Tar sig som kom attu fra mannaferinu, tar hef ikkje oina mynd av jörna, som autentisk. Tar kun allar prekvast a vera Made in Hollywood. Hikka sind rundan umtikallin, Vær ikke så bortur. Vers 122 og Salmon 119. Vi vujande vittnesbúrun tøynum. Eg hafi vita frá gamlun av at tu hefur grunnlagt tøyr evir. Det som Gud sigur til er álutandi, det fyrir ongan vi, det kan lutast á, det stendur evir. Nu färar vi fram till Matteus 4. Matteus 4. Ta var Jesus løttur nýjan av andanum inn í øyuna at vera frostavur av djævlunum. Og ta hann eði fasta 40 dagar og 40 nætur, ver hann attan á ein hungravur. Og ta í frostavurin kom til hansara, segi hann, om tu veri sonur Guds, bjóa at hisi steinar veri gjördir brei. Men hann sverar og segi, skriva stendur. Mævur skal ikkje lífa brei í øyna, men av hverjun orri som utgangur utur munni Guds. Ta tekur djevelin hann nýjan og í hinn høylega stegin og setur hann á eitt torn templesins og sigur við hann, om tu veri sonur Guds, kasta det sjálfan nýjur, tu ég skriva stendur. Hann brukar æsni Guds orr, djevelin. Men hann misbrukar það. Hann trúrði ikkje, hann aktaði ikkje. Til skriva stendur, han skal gefa ønglun sunnun álegging við vujandi tær og í sunnun hondun skuldar bera til uppu at ikkje hann ekkar tú slæði tún fæltu með jönnu stóinu. Jesus sýr við hann, attur stendur skriva, tú skalt ikkje frosta harran góttun. Attur tykkur gefilin hann nýjan á eitt overhåndshögt fjall og sunnur hann öll kongadömer heimsins og tala dult og sýr við hann, öll þessi ting vil gefa tær, om tú vilt falla nýjur tilbýja mig. Ta sig Jesus vi han släppt här hianne satan. Tu jag skriva stendur, tu skal tillbe herran godtun och honon öjna skal du tjäna. Ta för djävulen fra honon och så i önglar komo och tanto honon. Jesus
sværa i Guds ordre. Han sværar her trutjaferir. Og han sværar bare ur 5. Mosebok. Og han sværar innanfyrir trutjar 4 blæshugir. Han sværar vid Guds ordre. Tog som Moses har skriva. Det var Guds ord som Moses skriva i. Og Jesus kunde tåsa det ut. Og myndløysen, kraften, sannløysen, andliga kraften, bo i åren. Han kunde svära Satan vid Guds ord. Och Satan måtte flytta. Satan måtte tia. Han måtte tia och köra hela med till bojlene och släppa sig ut. Tack och lov. Tack och lov i dösning. Halleluja. Hebrea brev 4. Hebrea brev 4. Nå, sløkt i her. Bøya mer. Hebrea brev 4, 12 og 13. Tui at or Guds livande og mått mykje. Or Guds livande, det ikkje dett, det livande. Mennesker kunne ikkje tale at or som liver om ever. Ta løs ut her til fyrir Petter. Guds livande og værande åre. Alt kjøtet som græs og blåman som græs. Blåman, græset fallnar og blåman, det ræv. Døyr, det ræv. Men or Guds vær om ever. Om ever. Til Guds åre livande og mått mykje. Og kvassar jeg nekka tvoja svør. Gætande. En ta til skiljingina sundur av sal og anda og av linun og merge, og en grøynari av hugsanun og ravun hjertans. Ta eit av vir tala, ta eit av vir lise, og i stillhøyt, ta eit av sleppra tala, og tu lustar. Så avdugat det til. Det en grøynare av hugsanen og raven, ja, det sitter alt på plås, det sitter alt i tess ratta plås. Vers 13. Oi heldur en akkar skapningur som ikkje eisundur fyrir eksjøn hansara. Hverjun hansara? Hva han akkar tås om? Guds år. Han tåsar om Guds år som omtar en personur. Jeg kan säga det här. Vi önskar King James. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Neither is there any creature that is not manifest in his sight. But all things are naked and opened unto the eyes of him with whom we have to do. Og heldur nekkar skapningur som ikkje eisundu fyrir eksjón hansara, men allir lútur eru naknir og upplatnir eion hansara, vi kvann vi tefa að gera. Eio Guds, vi kvann vi tefa að gera, til undir honum við eru, til hann vi tefa við að gera. Eio hansara, suttja allt, og ongin skapningur ikkje eisundur fyrir eksjón hansara. Men han vísir aftur til Guds ord. Halleluja. Guds ord en grøynare. Av hugsan og raven hjertans. Halleluja. Det bor nemlig en personur i hansara ord. Guds ande. Og Jesus vil kalla vår fyre Guds ord, tror jeg at han sier navnum. Jesus bor i sunnen året. Halleluja. Rom 8:16. Rom 8:16. Tu jeg til skammest ikkje vi gledebåskap Krists. Tu at han kraft Guds til frelso fyrir kvönd han som trur,
Fyrir jötan fyrst og æstum fyrir grikkan, trúr hverjum, gleði bóðskapur Krists. Det ikke bare gleði bóðskapurinn, som Dahl og Viktor sier, nå til gleði bóðskapur Krists. Han øyr han, han han, men han øyr han, han vil givi han. Öll skrift givin vi uppblåstri av gode. Ta det tåg og gods, vid gods året, ta tåg og ditt ikke vittu som mann året, men som ta i sannløyga, år, Guds. Til år Guds, ta vær, og verur, år Guds, og til satt fra byrjanne. Og atler, hver øyne hans rattvise dømon, værer om æver. Det som han sier anstygt til alt tøy anstygt, og han sier at ES, Obama, denne ting og anna, hverst øyt fæna ting, løgt ting, Devils impregnera pakk finner på at laugjeva. Guds ord kommer at døma tykkun som nekrar lignarar av døma deg. Gud sier at repolaroi anstygt og til helvedes fordømande synd og tærta. Det som liv og døy arva ikkje Guds rujtje. Her at rett ikkje eit einasta. Ikkje eit einasta erhål av hjørne av kynsorgan. Ikke oit. Du kanst halda det, du kanst fyrstilla det, du kanst spela som om det men ta verur til affarningin. Verur og vær. Læt god vera sannorajan og kvön mann einlignara. Til øysene, til øynsa hvor du erst, fløyte av hva du kallar det. God hagri enn til. Og så vil jeg det trusste at det kjensleisa samfunnet om man iver okkur. Öll og annakvörst, kaltkinn etla kvenkinn. Ja. Rom 3:4 God søyde fyre, jeg lette god være sannåren, men kvann mann og en lignare. Det inkluderer Karl Marx, det inkluderer Nietzsche, Lenin, Stalin, Hitler, Obama og Freud. Og hva søren var det? Det er lukket mye kvann du nevner. Ankran tyskan filosof som meinar bjarta lutamar. Även ofta där god så är det då blåster. Här var det ankan viring för gode och tätt kämt till kjönt där om det här var viring för hans alla år. Här var det inte det. Så här var det inte börja på visdom. Nei. Det kan jeg si etterkom. Kan du bære på en framlig hans etterkom? Ja. Tog jeg skriva stender i åretukken 86. Og tjej, herrens øtte byrjanen til kunnløyga. Men dårar vannvira vísdom og laupøyning. Herrans ötte byrjanen. Byrjanen. Til sannan kunnløyga. Kunnløyga som nekka. Kunnløyga som verli kunnløyga. Sannur kunnløyga. Og til snakka om at religionar egentlig allar til vårt. Essensen utom ditten og datten. Det allt det samma. Vi skulle bara till ja. Tryggvande. Trygg vid essensen och i Bibeln i östene. Ja. Gänd ju kyrk tvärfum och arre. Ditt och datten. Men så spottade du Guds år. Och i alla i hampel är det ganska. Ta ditt farligast.
Jeg så ikke tvers til kjøkken til kun. Og elsker til kun nok til å si til kun. Sannlig han. God drønge liknare. God kan ikke likva. Skal jeg lese det her fyrt her? Lursa du en etter meg? Jeg sitter ikke her og taler for jeg ble populærer. Jeg taler nemlig gode og ankon manne og alle hjørne. Jeg er ikke en pastor av nekkere organisasjon. Kirsten øyer mye, Høymermisjonen øyer mye, Pinsen øyer mye, Baptisten øyer mye ikke. God øyer mye. Hvor øyer til? Hvor øyer til? Titus 8:2 Og i vevn om evigt liv, som god, som kan ikke likva, fyrir jotta i avur en verölden byrja i. Nei, hva sikna var trygg, trygg, Guds åre. Trygg fra Jesus. Ja. Hver øyne av Guds rettvis og dæmon, Låt oss her i Psalm 119, 130, værer om æver. Det er ikke bare tvall. Det som han sier. Vist du, og så snakket jeg om at her, det skal suttjast alt ut fra, det skal studere samtøyene og tankegångene. Hvordan det hoksa og ta, og så kan du pussa den rikvå vekk, og så anker gudlmåler her, let oss få fætter i tøyt, vist du. Ja, så det bare til at vi skulle være etter her. Så har vi, så sier det til at ja, så har vi bare tålt seg mye etter. Men så har det vreka Bibelen. Så har det vreka egentlig Jesus. Jeg følte det kom aldri. Aldri. Jeg kom i omgang til å følte det kom. Det forteller dere altså. Kommer jeg aldri til å fylse dere? Og det er bare Jesus Kristus som Bibelen tåser om, som Bibelen bor for dere, som god, som har åpnet veien til feiren. Buddhister nå til himmels, Muhammedaner nå ikke til himmels. Bahá'í-ullar nå ikke til himmels. Jókarar, þessir indisku guruarnir og þessum fylgja tæmum, það nå helst til himmels. Heldur ekki við vesturlensku versjónunum af jóka og allt þetta her. Þetta allt tvall. Þetta andlit, men það hafa við illar andrar að gera. Það hafa við illar andrar að gera. Dyrskar du yoga, så færst du okkur år som du skal si og si, si og si og si og si og si. Du er ikke annars hva det men veist du hva det Det er indisk nøvn av indisk om godun. Men det er dult, det er skyldt. Jeg har hørt om en kone som gynnt til yoga. Hun finnst okkur år som hun skulle si og si. Det gjør det hun så, trykker til om det en eller annet. Og ta en skulle lägga sig sova. Ta hörde hon ofta när en i usar Shiva hövus indiske avgudrin som är egentligen djävulen. Och ta kunde kanske utjökna till uppleva en av som fri till egentligen bara till att det tömmar sig. Men hva kommer så inn? Du kan ikke bare tømme det. Du kan ikke bare være tømmer. Du kan ikke lukke og tøye være skralt tømmer. Ja. Johannes 14:6. Jesus sier vi han, er veveren sannløgjen og løyve. Ønjen mever kommer et feir noen åttan vi mer. Ønjen mever. Ønjen mæver, mæskir, ønjen mæver.
ongin meður. Jesus døi fyrir syndir heimsins og hann sendi okkun sunnar etterfylgjarar at boa gleðibóðskapin fyrir hverjum skapningin. Það merkir öll fólk á jörðinni. Tann sum trúir og verið döptur skal vera frelstur. Tann sum trúir ikki skal vera heildømdur. Tí að svo elska í Gud heiminn at hann gav son sinn hin eingitna til þess at hver sum helst og í trúir á hann skuldi ikki glætast. Men hefa evigt lúv. Tann sum trúir ikki á hann, hann glætast. Tann sum trúir á hann, hann hefur evigt lúv. Tryggv, tú og hann. Ja, það verður eitt annað versið skuld lesa. Gjerningar apostlana. Fyra, tölv. Gjerningar apostlana fyra, tölv. Og heldur það frelsa og í nökrum örum. Tui at heir ongi annan navn under himni. Givi mittel manna. Hver vi vid muo vera frelstir. Til ongi annan navn under himni. Ikki Buddha, ikki Allah, ikki Hare Krishna, Baha'u'llah, Edla, Maria, Edla, Neka, Shiva, Muhammed, ongi annan navn til bæra Jesu Kristi navn. Vi hansra navne, vi tryggva han. Vostu at han fyrir okkvart navn stendur personur, at han fyrir Jesu Kristi navn stendur Jesus Kristus, sonur Guds. Han her. Byr du til han, byr du til den navne, så kommer han. Så høyde vi han å gjøre. Ja. Halleluja. Men vel og merke, hvis du trust, hvis du trust, tar med rødt og tenker noen om han, at han soner Guds, gjetten av hele andan, båren i høym av Jomfrunne Marie, krossfester deg i gjæraver, Tria dagens dagen upp fra dig och färd till himmels. Sittande vid högre hånd Guds färs, ens allvalda, hen han kommer att döma livande av dig. Trorst du, inte bara under troar i åttan, men trorst du ovan? Ha? Trorst du ovan? Det gör jag. Det gör jag. Halleluja. Så det Filipperbrevet. Filipperbrevet. Två fra fem. Lät det hända hoa vera uttäckon som östen vera Kristi Jesus. Kvör, verande i form av Guds, helt det inte rån att vera jaunor vid Gud, men gör det sig självan av ångon omdöme och tåg på sig formen av en tänare, og var gjørdur og i lukløyga manna was made in the likeness of men. Han var gjørdur til lukløyga manna. Han tøk på seg mannliga. Og verande funden og snige som mevor, ei mukti hans sjåvan og gjørdes lujen et deia, enta deia krossins. Hvers vegna god årsni hever hotlian i opphev i hand, og giv hon eit navn som omanfyrir kvørst navn. Eit fyrir Jesu navne kvørst knæ skulde bodja seg, eit tingun i himne, og tingun a gjør, og tingun under gjørene. Og eit kvør tunga skulde jotta eit Jesus Kristus Herre, til durdar Guds fægisins. Tung tunga kjemur a jotta at Jesus Kristus Herre. Og han sa kvært du sier. Anna kvart gjerst at det her gjør, og bodget du fyrir du til han verløg. Han Herre.
Han är Herren. Jesus är Herren. Ja. Och gärst du det inte gör det gör så kommer du att göra det. Att döma dig. Du kommer att bortgöra det för honom. Och gör det att han är Herren. Ja. Nu är det 4 Timoteus 3:16. 4 Timoteus 3:16. Och åttan strusmal. Mikil är löndardömmur godlidagans. God. Värdgiven till kännare i kötunum. Rattvusgördur i andanum. Saddur av önklun. Prätikavur höjtningunum. Truna i höjmenum. Mautigen upp in i dörd. Received up into glory. Received. Received. Han var inte tigen. Mautigen. Mautigen. Så han kom upp. Och skudstog han. Halle anden bär han. Och så var han mautigen. Så han kom och tog det emot i honom. Og himlen. Utan strusmal, Mikil er løndardømmer godlig løygans. God vær givin til kjennare kjøtunum. God. Johannes 8. Fra 8. Og i byrjan vær åre, og åre vær tjagode, og åre vær god. Insame vær i byrjan tjagode. Öll ting var gjörd av honom. Utan han var ikkje nekka ting gjörst som var gjörst. Og honom var loiv, og loiv var ljøse tjam honom. Var kjørstan, og åre var gjörst kjøt. Var gjörst. Vi løs det her i Filippebrevnum 2. Var gjördur, og loiklag av manna. Åre, god, var gjörst kjøt. Og dvaldist okkar av mittlun, og vi sko av dord hansara. Dordunna som av ty ongjitna av fægirnum. Jesus, han er god. Han er god. Han er evig god. Han ronka byrjan. Han ronka byrjan. Ta han kom til gjerrar, ta byrjan han ikke. Ta kom han bara til gjerrar. Han var i himmelen og æren. Og han skapte alt. Og her som det stendur i årene, det stendur bæg i Kjokkolossebrevn og i oppenberingen, at han er byrjanen til Guds skapning. Han er ikke byrjanen av. Han er byrjanen til. Ta i Guds skaparverk byrja i, ta var det Jesus som byrja i da. Det er så løsne at det er. Skal jeg bare fortelle deg om. Det er tøye på her djebel, det er ikke med skil og Bøyblinar, og det som bøyblinar sier. Bøyblinar sier Dahl og Viktor, sier ikke sannhøyt. Det sier ikke sannhøyt. Det sier bæge, oi. Årtøkunum 8, 22, God skapte han som sitt fyrsta verske forum. Og Viktor, stakkallinn, han sier i Mika 5, 2, at den her stjötnaren som skal komme ut ur Jota, han er fra forstyrdøven. Hans her opprunni er fra forstyrdøven. Satanist piss opp ur helvede, som er totalt blankt blætje til helvedes, at det ikke satt og ikke ratt tutt. Der stender King James, Guds ordre, whose goings forth are from of old, from everlasting. Hans er utfæringar, hans er utgångt, tar han byrja at færa ut,
skapa ut ur sinu bostæði at ger umsi skapa það sem við hafa hér. His goings forth are from of old, from everlasting. From everlasting. Halleluja. Ta er Gud skapte. Jeg skammest ikke vi Guds år. Og jeg lager ikke oi. Kvann eller kvar jeg har vimmar eller ikke vimmar. Ta må til bare finne det av til kun sjolvun. Jeg har lengst gjerne funnet det av mer. Hver er standet? Längs igen. Och jag är inte till att vika. Kolosserbrevet. Ja. Hver är den som ständer? Ja. Kolosserbrevet 8 fra 15. Hør her. Kolosserbrevet 8 fra 15. Who is the image of the invisible God? He is the image of the invisible God. Hvordan ser han og skjønner de god ut? Som Jesus. Det er ikke her vi har sagt at soneren er feieren. Jesus er ikke feieren, men Jesus er god soneren. Ja. Men god fejer god hevur god hin er sjónli god hevur givið sitt sjálvan til kennar. Og Jesus. Hann manifesterar seg og Jesus. Og god sonen hon hevur god givið sitt til kennar. Who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature. Hin fyrstu fødde kvørs skapnings. Ja. Halleluja. Ja. Sagt du, han er min første født. The first born of every creature. Ja. Til hans teller om hans plass. Til hans rang, til hvor han første født. Av hverjens skapningi. Vers 16. For by him were all things created. Av honum. Hverjum honum? Jesus. Du vet, man færa aftur til vers. Vers 13. Who hath delivered us from the power of darkness and hath translated us into the kingdom of his dear Son. Så han tar som sonen. In whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins. Han tar som sonen. Who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature. Han tar som sonen. Så sier han, for by him were all things created. Hvor skapar jeg så alt? Soneren. That are in heaven, við lausa þá ísni herri Johannes 8 Johanne. By him were all things created, and one over all things skapai. Du må skilja þetta her, að þetta grunnleggjandi, hvor Jesus hann god. Ef nátt að Jesu Kristi guddómleika, så gæf hann nátt, við ekki bröfur. Så hefðu ekki að læra mig. Jeg vil kjøre et år som du har sier. Du har en kettare av første rank. Og så stendte man inn nedi i Blagrossboen i havn, og stendte med over og taler om at Jesus skaptur. Og så røyser man seg opp at han av og sier at det var helvetes. Det kan jeg si, satanisk falslæra. Og så møtpregg vi du. Og så verður man tíkinn til Sujis næstu fyrir breybrjöðingir og í sin húsbaltsinu. Og
sagt ver att visst man inte tekrat här att det som man säger att det är avfallskallhet när rösa sig så så kan man inte vara vid till brevbrötningarna. Goa not. Det kan öga tekra. Det är väl inte falsklärare. Allt vad du vill att det finner mig aldrig oj. För ska det vara ensamattlor. En lögnsnigel. Och ett förbattl. Och en som inte vill ha samfulla vid. Whatever. Och jag vet kvar i Bibeln och i er Guds år. Till händan. Av 611. Hon är Guds år. Jag gav det inte ånga förfalsing. Aldrig. Och kvinna lär mig inte Guds år. Er jag möte och kvinna talar så färg jag ut. Ja. Jag har nämligen viring för Guds år. Guds år är Guds år. Och alla hans här domar, every one of the judgments, vad man säger judgments, det är inte att Gud är dömt näka, men det är det som han är dömt om. Alltså det är bara en förskrift. Det är det som Gud har dömt att det är så. Och han säger att det är så. Så är det så. Det som Guds ord säger så, så, så. Det är så. Det ska också bara ta och finna det av att det är så. Och bara göra det under det. Gör du inte det? Så hävda så gott. Gå något. Ta och vänta om. Jag vill inte lära dig att det är. Inte ett år. Ikke åkt klovjor, kan jeg si der. Ekstremur, sjåvande. Men ikke ekstremistiskur, at det ikke vi nevån eller bombån, eller, nei, altså, det bare fundamentalistiskur, kan du si. Så det fløyter etter ui. Sjølvande. Alt annet nisseskaper. Alt annet laturligt. Alt annet, vet du hva? Hef du nekka annet til at så droppa det? Det er ikke verst. Heldur du at Bibelen mannaår om Gud, så den satanist. Så du ikke gittin av Guds åre. Som et løs her i Anne. Du har ångan lot i hessun tingun. Som Petur segir vi, Sumun galdrara, Sumun gandakall. Ég varnest at du erst ui gattene, ui fjötru, borsklöka. Du har ångan lot i hessun her, sér han. Du har ångan lot i hessun her. Ikke vi til hjertalæg, ikke vi under forkjersten hjertalæg. Nei. Han beder at så bia for seg. Det stender ikke at han gjør det til. Du måst komme til Guds vid rødten hjertalæg. Ja. Kolosser brev 8 fra 16 after. For by him were all things created that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers, all things were created by him and for him. And he is before all things, and by him all things consist. And he is the head of the body, the church, who is the beginning, han er byrjanen, who is the beginning, the firstborn from the dead. Min fyrste fødde fra dem en deio. Ja. Men hvor han? Det ta han byrjae, ta han blei røyster fra dem en deio? Nei, han døye, liga om han sara døye, han sara sal og ante fauru. Nyr i hjärsta gärarenar.
Han tog ikke antallet, ja. Han vartist her og kom sikrande opp ved liklund deg hans og helvetis. Og hva gjør det han med han å være nere? Han fyr inn og vittnade for Antonus som var i varvarslo. Hver var det i helvete, nøy, og i paradiset. Det var jo tvei kømer nere i hjertet gjerrarene. Anna var helvete, hitt var paradis. Og ta Jesus røys opp, ta tåk han fengar vissar. Tei høyla fra gamla testamentet. Tui saugus tei at han opprøsna hans her inni til høyla stenen. Nek høyla fra som svau reis opp og sundi seg. Tei tui tei reis opp og færu så vi hun til himmel for han var opp. Men ångstan i mitteln her, akkurat som Jesus, han røys opp om morgenen. Men han tog sig vid Marie här i Urslagären. Och hon helt om fötter hans. Och så får han till himmel. Och så kom han attor. Så att ni om kvalitet in till det här som du sköt för attlaten dittnum. Attlaten dyr. Attlaten dittnum, ja. Och ta sig med Thomas. Nämen mig. Och tar tro inte att det var han. Tar helt enkelt att det var en anda. Men så spurte han om det hade något ett anda. Och han åt och stickade av stocken fiske. Och en honens kökö. Som präckte hon till att han var risen upp i likamen. Och han färdigt lämna alltså likamen. Och han kommer att i likamen. Jesus Kristus. Trygg var han till. Du måste trygg vara upprörsen likamsins. Du måste trygg vara att Jesus är han som han är. Du måste ha en sån Jehova vittne trygg. Hon är dundrande falsk. Jesus är inte en godur. Jesus är inte en godur vid Lutling G. Han är god. God färgen, god sonen, god hållig anden är god. Han är ävjur. Han är ångan början. Ångan upprona. Han är ävjur god. Och han skapte. Han är inte början en ävguds skaparverk. Han är början en tilda. För han som sätter det gångt. Jesus Kristus. Halleluja. Tack och lov. Jag har alltid varit så trött. Men jo, jag är trött. Men jag orskar ju uppenbart det. Tosa sindri kvöld. Halleluja. Halleluja. Hver det der stendur i uppenberingsne? I uppenberingsne? At det the beginning of the creation of God. The beginning of, det enske ordet of, det er akkur som kvarsfall. Of, the son of God, det er sonur Guds. At det er S som er føreskund til kvarsfalls S. Men det er of the son of God, og enskund er det samme som God's son. The beginning of the creation of God. Det er mest i byrjanen tja. God skapar versk øyrena byrjan. Hvor er byrjanen til hana? Son og Guds er han skapar i. God feir vi etter og gjøknum. God feir, djøknum, god son, skapai, god. God bestemmer i det. Lett om okkun gjøre mennesker i okkara mynd. Lett om okkun. God feir, han er lukka som bosseren, han gav ordram, han bestemmer i seg. Men så var det Jesus som utførte det. Jesus hei en parst ut i. Halleluja. Og ja. Ja. Nu hittar jag här i Dalsa-bibeln. Han säger i uppenbaringen 3:14
upphav Guds skapnings hatt rætt. Jesus upphav Guds skapnings. Det som hun sier. King James, Openberingen 3:14. The beginning of the creation of God. The beginning of. Han byrjanen til Guds skapan. Byrjan skapanar Guds, kan man säga. Verska King James. Byrjanen til skapan Guds. Byrjanen til. Ja. Han byrja, han visst det byrjanen til så det orsaken är. Det är han som ger det. Byrjanen til. Det är det samma som byrjanen tja. Det är det. Ja. Visst du hugsa om norsk til dømes? Norsk brukar til som tja. Sønnen til, du sønnen til meg, sønnen til ham, til sønner til, sønner tja. Det hevet han, det inneholder det samme vire, samme målslige vire. Halleluja. Ja. Halleluja. Men King James Bibelen og Johannes 8 tosar om Guds ord som han, ikke te. Bibelen så dal og viktig å sige te, ordet te. King James sier he om ordet. Halleluja. Ja. Og skriva det her vi stauron. Skriva det her vi stauron, ta det på så plass å skriva det vi stauron. Her som det helt skjønligende en personer. Tar skriver ikke han og år bare alt i stålen, men her som det på så plass. Og så ser man til ut i oppenberingen til Nujan, her kommer han atter, her øyter han atter Guds år, og her skriver det atter i stålen. Og så ser man til at først er hans 5 tjej, trutjer det tar som gjør fragrøring i himne, feiren, året og halvdjanten. At her det øsne vi stauren. Og manglar til verset, så er Jesus som Guds år bare 6 fjerdedeler i Bibelen. Og det passer ikke. Det ganger ikke opp. Men til verset vi, så han 6 fjerdedeler Guds år i Bibelen. Og det ser man, hikk, det her oppe, og ikke fullkomna. Og her trett. Så kommer årene H, logos. H, mersi the, logos, mersi ord. The word, H, logos. Det kommer 4. Tjejferer, og i 1. Johannes brevet, bare hvis du hever 1. Johannes 5 tjej, vi. Tekt ut av borstor, så dette til øysten nira 6, talmannsens. Så du mann og år. Så du en ufullkomna bøg som ikke Guds ord. Men hentan. Hun fullkommen. Og i hese bor Jesus. Heile anden. Hette bøgjen som Guds andiv giv. King James Bibel. Tog jeg vi tog den til først. Hevet det vært av verst. Hver jeg løt og hver en tøyma. Hvert vikskifte, hvert kvalt. Hver jeg tøy øyneste løt jeg har brukt, hever det vært det verst. Og det kan være trøtt. Og det kan være trøtt. Halleluja. Nei, Jesus ikke Guds første skaperversk. Alls ikke. Jesus han som skapte. Halleluja. Og Guds år ikke manna år om Gud. Guds år Guds år om seg selv, om hans skaparverk, om te,
syndafallet og Guds verk som han gjorde for at bjerga tøym som ville trykva Jesus. Trykva han, takka møtjon som tunne frelsare, bøgte fyrjon og akalla hans av høyliga navn, han øyder Jesus Kristus, han øyder Herren Jesus Kristus. Bidl hans av vi han frelsade. Og ta du frelstur, ta skulle nok sutja da. Og spyr man det ta om du frelstur, så sier du ja. Yeah. Og så strala du. Ta tætje, ta rokkning du som en bror og sier ja. Hatt det var en tryggvande bæver, eller en tryggvande kona, en tryggvande personer. Ja. Og så skal jeg nok døypa det ut av toftavatten. Si bare til. I Jesu navn. Amen.